Bergen er en veldig fin by. Mye regn, men vi har en del musikkfolk, eller musikkfolk i Bergen som holder på. Bergen er meg, liksom. Det jeg kan ikke se for meg noe annet. Legende i byen, du kan kalle meg for Knipsen. Du en bitch og leker keys med Nixon. Jeg roper det så Antoine Dixon. Kamelen, altså det første jeg tenker på er lenge siden, når jeg gikk på ungdomsskole, barneskole. Han var bare en ung gutt som hadde mye på hjertet, mye å si, og jeg visste det kom til å bli noe av han. Han var mer utadvent enn de andre, han var villere, han var litt sånn ADHD, du vet. Fet energi. Det med at jeg ble artist, det var vel egentlig bare noe som skjedde. Og etter et par glass med vin og noe annet i et studio, så ble det til at jeg ble plutselig en artist. Vi var en rapgruppe først, og så ble det til at jeg gikk solo da, og så slapp jeg Si Ingenting, og så gikk den viral. Om slutten spør, si ingenting, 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 ingenting. Og det tok av, så å si fra dag 1. Si Ingenting, med en gang vi slapp den, det sprev seg hit og dit, og fra han bestemte seg for å rappe og gi ut musikk, så har det bare gått i ett. Hatere og snus, de får mitt lange finger. Jeg hadde et album som jeg slapp, Ambivalent, heter jeg. Den betyr ganske mye for meg. For det var en veldig kaotisk periode i livet mitt. Det spilte jeg inn når jeg satt inne. Det har vært en lang prosess, det å jobbe med han. Når vi begynte å jobbe sammen, så tok ikke det lang tid før han måtte inn og zone. For han hadde en del dommer og en del ting han hadde gjort som han måtte gjøre opp for seg. Og da forsvant han i kanskje 1,5-2 år nesten. Og da måtte vi opprettholde karrieren hans. De gangene han var hjemme på permisjon, så gikk han rett i studio og rett inn og spilte videos. Bang, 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 jeg er unge, hva mer? Bang, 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 jeg har baka meg gass. Det lille vi hadde av materialet, det brukte vi og strakk det ut så godt vi kunne på en måte. Vi måtte rasjonere. Men etter at han har kommet ut, tror det var 2017, så har det bare vært konstant, konstant, konstant. Spillejobber, festivaler, gitt ut sanger. Mitt liv som artist i dag, det ser veldig bra ut. Jeg har fått studio i kjelleren i leiligheten min. Livet smiler egentlig om dagen. Etter jeg fikk studio hjemme, så har det blitt mye lettere for meg å kunne produsere musikk, og i stedet for å være avhengig av andre personer da. Jeg liker best å være i studio egentlig. Det er det gøyeste, når du sitter og lager en låt, og så sitter du gjerne med noen kompiser og lager en låt, og så hører du på dette og ser det dritbra. Det er liksom den følelsen det gir deg, det er ubeskrivelig. Kingpin. Om 10 år så har jeg masse eiendommer, sitter i en fin villa, kuleren, masse damer, nei, bare en dame, og jeg koser meg, ass. Mest pengene bare ruller inn. Det er drømmen i hvert fall. Lys fremtid. What do you think? Sick. You like that?